Svenskeprinsen og de 3 glamourmodellene. Det var en gang en prins som het Carl Philip. Prinsen hadde ingen prinsesse, og derfor sendte kongen ut et bud om at den som kunne vinne prinsens gunst, fikk både han og egen reality-serie. Det var mange som prøvde seg, men var de ikke stygge, så luktet de råtten fisk. Til slutt fikk prinsen nok, og bestemte seg for at prinsessen hans skulle være både vakker og ven og lukte friske blomster. En dag banket det på prinsens dør. Prinsen åpnet og så den vakreste glamourmodellen han noen gang hadde sett. Prinsen spurte glamourmodellen: «Hvordan klarte en vakker pike som deg å komme helt hit?» Glamourmodellen svarte: «Agenten min kjørte meg!» Med ett begynte sola å skinne og steke på glamourmodellen, så øyensverten silte og rant nedover hele ansiktet hennes, og det oppsatte håret pistret seg. «Nei, du er ingen prinsesse for meg», sa prinsen. Så spyttet han på henne, så hun ble til en frosk. Dagen etter banket det på nytt på døren. Der stod en enda vakrere glamourmodell. Igjen spurte prinsen: «Hvordan klarte en vakker pike som deg å komme helt hit?» Glamourmodellen svarte: «Jeg kom hit i pappas privatfly!» Igjen kom solen fram og stekte på henne, så sprayantennen smeltet, og den fisbleke huden begynte å brenne seg inn på netthinnene til prinsen. «Nei, du er ingen prinsesse for meg», sa prinsen, så spyttet han på henne, så også hun ble til en frosk. Den 3. dagen kom en 3. glamourmodell som ville friste lykken. Hun hadde på seg en vakker blomstrete sommerkjole, men fordi det hadde regnet denne dagen, gikk hun med en regnjakke som dekket over kjolen. Da hun var ankommet kongsgården, spaserte hun rolig mot prinsens dør og banket varsomt på. Prinsen trodde han så en tiggerpike, der hun sto søkkvåt og med en alt for stor regnjakke. Han dro frem lommeboken sin og strakte ut en 20-kroning og sa til henne: «Ta denne, du får ikke et øre mer». Glamourmodellen svarte: «Nå har jeg vandret i 7 dager og 7 netter. Fra østen for sol og vesten for måne, kun ved hjelp av GPS-en på min iPhone. Jeg har ikke kommet hit for en lusen 20-kroning, men for en ekte prinsessekrone.» Prinsen ble målbundet av glamourmodellens svar. Regnet stoppet, og igjen kom solen frem og stekte mer enn den noen gang hadde stekt før. Det ble så varmt at glamourmodellen måtte ta av seg regnfrakken. Da prinsen så den vakre blomsterkjolen glamourmodellen var iført, trodde han ikke sine egne øyne. En mild bris laget bølger i det gyllene og glansfulle håret hennes. Prinsen gråt av lykke, for noe så vakkert hadde han aldri sett før. «Du har vist meg at ekte skjønnhet kommer innenfra. Ja, du er sannelig en prinsesse for meg», sa prinsen. De giftet seg, og bryllupet varte 3 dager til ende. Slik var det at glamourmodellen fikk sin prins og en 12 års reality-kontrakt med TV3. Snipp, snapp, snute, så var eventyret ute.